Ja, folkens, vi er på Lena Morsin. På Lena. Jeg har vært og hentet en kantvinge. På venstre side av fræseren min, det jo måken til den som står der. Duun 53 VF. Her står det en strøkasser. Små fræsere. Skal vi se om vi tar turen rundt hele. Og ser hva de har å by på i dag. McCormick. Her står en fræser. Duun. Klargjort ser det ut som. Står ikke noe størrelse på den. Så står det noe snowline og noen skuffer. Noe mer snowline fræsere. Innbiller meg at det ganske gode fræsere faktisk. Den ene der helt ny også. Noe sommersutstyr. Se her da. Sånn den. En grabb. En lillesett silo-grabb er noe jeg hadde jo tenkt litt på. Litt mer allsidig, jeg har bare en klype. Det er klart den tåler mindre også. En iglanvinsj. Særlig en ammarsin iglan. Ok. Skal vi se. En fent ræl. En jonder. Så her kommer jo et god gutta da, ikke sant? En 44. En Claas 44 og en, ja, det var en 6 etter henne. 660 eller noe. Den var veldig kul. Ser veldig fint ut nå, det helt nytt da. Sikkert og visst. Prisen jo der etter også. Her har vi den jeg ønsker med. 44. Perfekt, doktor og meg. Kunne vært når jeg vinner lotto. Duunskjær her, 305. Det er saker. Skulle hatt et sånt ut. Presse. Når jeg aldri skal begynne med, så er det pressing. For å si det sånn. Nå er vi rett ved gata. Felleskjøpet. Se på denne Duun, nei, denne fjerde Tokvam-greien da. En totrins. Det er kanskje fremtiden der med tanke på værforhold fremover. Ser jeg jo veldig kurant ut etter. Ja, liket det. Det er for mye. Her vet du. Men veldig tett der da. Vil kanskje ha litt mer oppe. Jeg vet ikke bredden på denne, men jeg må ha brei da, som jeg har traktor på 2,55. Strøkasser, type små. Har jeg lost den kanskje? Jeg tror ikke dette er så mye ansløs selv. Det jeg har.
Hva er denne større? 1400-1500 eller noe, kanskje? Ja. Det er som det er, da. Ganske likt Miana her. Dette er lokalprodusert, da. Det er masse om det som er tingen for oss, da. Liten, synes jeg. Litt av vifte. 252, og altså. Utsatt motor. Veldig bred og fint ut. Det synes jeg er, det er noe et pluss. Når du slår ned denne, så da vil altså snøen komme opp og så gå rett i en 90 graders vegg. Kan ikke skjønne at det er noe god kombinasjon. De lagre der er grenne altså, i forhold til alle som sitter på dunpresseren. Min neste frese blir nok ikke en V-fræs, for å si det sånn. Jeg må nok kikke på totrinsfræser da, tror jeg. Henger, harv. Diger henger. Figel. Skjær. Ja, ja. Det er som det er. Da drar vi vel hjem. Bare som ligger en camping i venstre side av fraseren min.